Jeg er kanskje sølvgutt, men du kan være min gullgutt! Topp stemning i studio, da er vi klare på nytt igjen uten lag, eller hva, Bjarne? Forhåpentligvis! Forhåpentligvis! Og hvis du ikke så det, som du ikke gjør, så har deg fingeren opp og beveg deg fingeren frem og tilbake også, forhåpentligvis! Det er veldig bra at du nevner det, for som sagt, de kan ikke se oss. Og det er vel kanskje til glede for de fleste av dem. Skal du bytte karakter nå? Nei, jeg er kongen. Jeg måtte bare finne han. Jeg fant av fotting. Ja, du ja. Men du er jo sånn hyperlyperfasjon. Ja, jeg er vel kanskje det, ja. Ja, du er nå kanskje det. Ja, skal jeg begynne å spare allerede, Eger, da? Ja, du er jo level 10, da, så du har jo 20 poeng, eller ja? Sparer jeg? Ja, du gjør vel det. Ja, jeg gjør kanskje det, ja. Ja, du gjør kanskje det. Ja, jeg gjør kanskje det, ja. Ja, du gjør kanskje det. Skal, har jeg riktig våpen nå? Ja, bare bli. Ja, da byttet jeg ikke, da. Nei, du gjør nok ikke det, for det er noe... Jeg gikk opp i level 11, jeg. Jeg fikk ikke beholde levelet, jeg. Åja, men det gjorde jeg for level 15. Eller, jeg gikk opp i level 11. Vi må sjekke videoen etterpå. Sjekke klippet etterpå. Kanskje det. Jeg tror jeg er blitt snitt for mye penger og XP. Penger, ja? Ja, du har jo 300 mer enn meg. Ja. Men, ja, det kan bare være en om gangen, Bjarne. Sånn, ja. Og jeg hadde alle mine, og... Ja, altså, du ble ikke så snytt, da. Ja. Så det er jo positivt. Men ja, da er det forhåpentlig at vi ikke blir snytt for levelene, så at vi slipper å gjøre det noe igjen. Neida, vi har gjort Wedding Crashers. Ja, det har vi. Og skal vi gå inn i Church Store? Kirkebutikken? Mm. Nei, vi gidder ikke. Nei, vi gjør vel kanskje ikke det, da. Vi kan gjøre det på søndag. Ja, vi kan jo kanskje det, da. Ja, kanskje. Ja. Burde kanskje tatt litt sprint på denne banen her, for disse her er jo litt sånn... Superduper. Ja. Åh, det legger fryktelig mye hos meg. Her også. Ja, ja. Men det funker jo bare bra. Ja, vi har i hvert fall synkronisert, da. Det er noen fordel. Ja, veldig synkronisert, og det er en massiv fordel. Da kan du se på din egen skjerm for en gang skyld. Ja, jeg kan jo kanskje det, ja. Ja, du kan jo. Ikke bare kanskje, men du kan det. Ja, så hva synes du om Premier League og hele fotball? Har du begynt å snakke fotball da? Ja, det er da vi lagde våre siste LP'er i sommer, så var jo vi full av forhåpninger til ny sesongen, var vi ikke det? Ja, vi var i sesongen, for jeg husker jo, jeg kom jo til Oslo en periode. Og da var ikke sesongen over? Nei, da var vel sesongen begynt. Gjorde ikke vi dette her? Nei, vi har ikke gjort dette. Jeg bare synes det virker litt kjent. Vi har fått jo rundet det mange ganger. Ja, det kan hende. Ja, men... Nei, så sesongen har ikke akkurat vært helt etter planen da. Nei, den har jo ikke det for noen av våre lag. Men det er jo... lenge igjen. Ja, det er jo det. Men vi er jo bare halvveis, faktisk. Vi er bare i 2014. Åh, men det var jo ikke lenge, eller hva, Bjarne? Nå er spørsmålet om folk ser dette her i 2014 eller 2015. Ja, spørsmålet er om vi har lagt det ut før 2015. Ja, det spiller jo egentlig ikke noe stor rolle. Men det som er saken her, det er jo at vi, som sagt, vi visste jo at Chelsea og City kom til å ta første og andreplassen. Det sa jo vi, det er ganske sikkert, faktisk. Ja, det tror jeg. Nå er level 11. Men det er jo litt sånn, Liverpool endte jo på en magisk andreplass i fjor. Og vi tenkte jo det at ja, de kommer til å gjøre det litt bedre da, men de har jo gjort det fryktelig dårlig denne sesongen. Men det er en ganske ny stall, altså. Ja. Oi. Og det har jo begynt å vinne litt da, og kommentatoren er jo sånn, ja, dette er et Liverpool-lag vi liker å se. Og sånn sett så er det positivt da. Ja, så spørsmålet om det er hvor tid de blir mer stabile da. Ja, det er jo som med Arsenal, det er jo... Laget vårt er jo basically det samme, vi har bare fått forsterkninger og hatt litt sånn skader og sånt da, men det må vi bare nesten regne med. Men jeg synes Arsenal har gjort det fryktelig dårlig, har ikke fått resultatene de burde ha hatt, og... Men det er mange lag som har slitt egentlig. Ja, det er det. Noen lag har overrasket veldig. Ja, Vestheim og... Vestheim ble på 4.-plass, eller 3.-plass. I hvert fall topp 4 ja. I jula. Og så var det Southampton, og alle var jo redde for at de skulle rykke ned fordi de hadde mistet hele laget sitt. Ja, nå må... Skal vi samle opp brødskiver, eller? Ja. For vi får én brødskive per sånn her videre etter. Det er kanskje litt kjedelig for publikummet, da. Ja, vi kan i hvert fall drepe 10 sånne, da. Det kan vi. Ja, 5 her. For
fordi det er en boss som er miniboss. Men du holder på å dø, du. Ja, men jeg har masse health potions. Men jeg har vært litt uheldig med den magien de har sendt. De har alltid truffet meg. Så kanskje du skulle bli truffet litt mer? Nei. Hvorfor ikke? Jeg vil ha en hørtebrødskive. Så, jeg vil ha brødskive! Så er det bare å fyre i vei, eller hva, Bjarne? Ja, det er vel kanskje det, ja. Ja, for sånn å se på den døra, så er den faktisk formet som en brødskive også. Er ikke det litt sånn der... Det er litt spesielt. Ja. Jeg tror de er overdrevet glad i brødskive. Ja, men la meg å slå litt da, du er så mye raskere! Ja, jeg er litt raskere enn deg. Det er det! Hvis vi bare holder oss på samme plass, så kan begge to slå. Ja, men du kan begynne på han der, så kan jeg ta dem som jeg gjorde også. Og så tok jeg de første slagene på han også. Kongen, vet du. Kongen, ja, så for når du hopper sånn, så får vi ikke en noen slag. Men hvis vi står på samme plass og slåss sånn som dette, får begge slag. Ja, men så faller han ned, og så kan han treffe, og så... Er ikke det så koselig? Koselig? Jeg skytter pil og bue, det gjør ikke du. Men da fikk jeg tre bra skiver. Ja, jeg får bare stå her, da. Ja! Ja, ja. Ja, så har du trua på topp 4 da? Selvfølgelig. Hvis ikke, så... Vi er jo Arsene Winger, så... Det er jo... Han er jo en god manager, og vi har jo en god tropp. Vi har gjort det bra de siste 5 kampene. Så den kan du få. Vær så god. Så selvfølgelig, jeg tror det blir topp 4. Oi, det var ikke meningen. Ikke åpne opp da, fordi da mister vi muligheten til å samle brødskiver av disse ubalige personene. Men ja, jeg tror det blir topp 4 til Arsenal, det må det, for ellers er jeg ganske sikker på at Wenger bestemmer seg for å pensjonere seg mens han er fortsatt her på bunn. Og det er jo veldig trist da, for jeg tror ikke det er noen manager der ute som kan ta over den plassen til han, da blir det som David Moyes periode. Arsenal har bare ikke det samme økonomien som Manchester, de har ikke råd til å gjøre det. Og jeg tror kanskje at Liverpool faller utenfor. Men det er jo ikke sikkert da, for det er jo... Hvis Arsenal for eksempel hadde fått... Eller jo, det er jo Manchester, de gjør det ganske bra. Hva tror du da, Bjarne? Nei, jeg tror i hvert fall Chelsea vinner City på andre plass. Og så blir det nok dessverre Manchester på tredje plass. Ja, og jeg tror at Arsenal kommer over Liverpool, det tror jeg bare. Så spørsmålet, det blir i hvert fall en kamp, tror jeg. Jeg tror det blir jevnt, jeg. Ja, det blir det. Det er jo ikke helt umulig at mange lag fortsatt kan være titelutfordrere. Jeg bare tror det ikke er så mulig. Titel med fjerdeplassutfordrere. Ja, men jeg tror det man kan være titelutfordrere også, fordi det er jo Chelsea City er jo titelutfordrere, og Manchester er jo ikke veldig langt unna. Det er jo bare en bombot, eller at Costa blir skadet for Chelsea, så sliter de. Nei, de har såpass mange at... Ja, men spissposisjon. Ja, men de har jo klart seg i mange år uten skikkelig spiss. Det var jo forrige sesongen der, da vant de ikke. Eller, nei, de vant ikke. Nei, men de spilte for så bra. Ja, ja. Men de vant meg ikke. Ja, hvem er din... Hvem synes du er den beste overgangen til Liverpool denne sesongen der? Ja, nå spør du veldig godt. Jeg har egentlig trua på mange av de, ja. Det er ganske ungt og spennende stall. Ja. Men jeg er veldig skuffet over Lovren og Balotelli. Balotelli visste jeg ville bli dårlig, da. Ja. Men det at Lovren skulle spille så dårlig, involvert i 2 av 3 baklengsmål. Det er veldig skuffende. Ja. Kanskje... Moreno er veldig spennende venstreback, og veldig ung og kjempetalent. Men Kilo er jo bare på lån, og kjempetalent han også. Men Lallana er jo kanskje det som har vært det beste nå. Ja. Det er den siste vi tar da, Bjarne. Ja, det er det nok helt rett i. Ja, men Lallana, han... Han har jo ikke hatt de aller største prestasjonene, men han har jo vært skadet, som sagt. Men han har virkelig hoppet inn i, med stor glød nå. Det synes jeg de siste kampene. Ja, jeg håper at han fortsetter sånn da. Du får åpne nå. Ja. Så leker jeg litt nærmere. Muskelbunten kongen. Så det er jo selvfølgelig topp stemning det, altså. Jeg tror at han kan...
bli en skikkelig stor signering, og Markovic er jo bare 21 eller 20 år. Han er ikke så gammel heller. Nei. Og han er kjempetalent. Han er kjempetalent, og så er det Sterling og Sturridge og... Men det er ikke denne songs-signeringen da. Nei. Men det er en talentfull tropp dere har. Det er vel ikke vits å spørre hvem du synes er Arsenals beste signering. Ja, det må jo bli Sanogo. Neida! Nei, det beste kjøpet er jo Alexis Sanchez. Han er vel, foreløpig så er vel han vært det beste kjøpet Wenger har gjort på lenge. Selv om Arsenal har veldig mye talenter i troppen, så er det, hadde de... Arsenal hadde vært langt nede hvis ikke det hadde vært for Sanchez. Han er virkelig, han har virkelig tatt steg opp og hjulpet en klubb som virkelig har trengt det. Så det, vi får bare si takk til han altså. Den lønna, den, han har jo ikke direkte fortjent så mye penger, men han kan nesten rettferdiggjøre det med... sånn, han har sparket en ball i det siste. Så det er bare koselig. Nei, så det er ikke noe diskusjon på at han har vært det beste kjøpet. Oi! Ja, nå må du passe på denne A-en din. Bytte pilebuen med en gang. Det trodde jeg hadde gjort det. Nei, du hadde tydeligvis ikke det. Sløser du godt brødskiver som det skulle være brødskiver? Ja, hvor mange brødskiver var det du stabarte med den nye staten? Med den nye staten? Staten? Regjeringen, eller? Åja, jeg tror det var fire. Hver dag? Nei, og jo, jeg vet ikke. Nei, ikke hver dag, det høres veldig mye. Det høres veldig mye. Ja, ja. Det er sikkert de årene. Ja, og det er jo snakk om at vi skal øke veldig mye skatter og senke det på businessen. Det er veldig mye spektakel rundt dette her, altså. Vi trenger ikke å snakke så mye om politikk, fordi jeg mener at det er en diskusjon som... Det er kjedelig YouTube. Det er ikke kjedelig i det hele tatt, men jeg synes at vi ikke skal drite oss ut, og at vi burde la det være til de profesjonelle som kan snakke om, for vi leser jo ikke så fryktelig mye. Vi burde være mer belest hvis vi skulle kunne kritisere politikk. Det er ikke bare sånn her, jeg har ikke penger, det er statens feil. Du kan ikke bare snakke sånn, bensin er dyr, det er statens feil. Hvorfor vrir du stemmen når du mener akkurat det da? Det vet jeg ikke, jeg tror det var fordi jeg ikke har så veldig mange andre stemmer. Jeg tror det rett og slett er derfor. Så... Magi! Oppstemning. Nei, og jeg synes det blir sånn dumt at det bare sånn her... Ja, Stegvei skal være ulovlig. Da synes jeg det er bra med en høyere regjering som skal gjøre det lovlig. Jeg vil se på boksing. Ja, jeg synes det blir så triviale ting. Man må tenke på det som er det beste for landet langsiktig. Og... ja, man skal ikke bry seg, man skal ikke anse, man skal ikke holde med et parti som er et fotballag. Sånn, og Wenger, Thicket inn og hele pakka, de må faktisk fortjene de resultatene, de må faktisk jobbe hardt for de resultatene. Og de får ikke en lønn som en fotballspiller eller noe sånt, og det... Nei, det er så politikk, det tror jeg rett og slett vi må holde oss litt unna, så lenge de ikke er på et sånt koselig nivå da, som bare er lest om i VG og sånn, let's read the newspaper, da er det bare koselig. Da er det bare veldig koselig da, og så kan jo vi snakke direkte om kommunismen og nazismen, og det er bare greit. Ja, for du trenger ikke lese deg opp på det. Nei, det, jo, man må jo lese en historiebok da, eller kanskje til og med to. Det, men man skjønner fort at det var ikke toppstemning med de gutta der altså. Pol Pot og Stalin og nei. Men de synes vel det var toppstemning? Ja, for de var jo på toppen, og de var jo mange millionærer og kunne drepe så mange de ville. Det var jo toppstemning på dem. Så du har lyst til å drepe så mange du vil? Nei, men det hadde jo vært koselig å ha så mye makt da. Bare sånn her, åja, Geir, du skal komme inn på rommet mitt. Ja, nå skal du dø. Det hadde vært kul. Ja, det høres ganske bra ut. Det høres veldig bra ut. Og sånn, åja, så du liker ikke å høre på fatteren prate? Ja, men da må du dø. Det hadde vært litt, du må innom at det hadde vært litt koselig. Det hadde vært litt koselig. Ja, ikke, men ikke for alle, bare for deg. Nei, bare Geir. Ja, bare Geir. Åh, det er veldig mye kaos. Ja, det er veldig mye kaos, og da fikk du et nytt våpen, og det er toppstemning. Ja, hvis det er bra, da. Ja, men det der er faktisk et ganske teit våpen. Jeg tror ikke du kommer til å bruke det så mye der, men det kan jo være den saken. Ja, for da trenger man det. Ja, ja, selvfølgelig, men det er fin pynt. Det er sånn som våpenskapet mitt, det er kjempefin pynt. Det er sånn, du trenger jo ikke ha alle disse sølvguttplakatene og medaljene og sånn på rommet ditt, Bjarne. Og du synes det er litt koselig, gjør du ikke det? Jeg har bare de der som viser at jeg er verdens beste. Ja, og det er... Jeg ser på din, jeg. Jeg tror du ser på min der.
Og så bruker du... Vi snakket om PC-skjermene, altså. Vi er ikke naken i studio. Det er... Det kunne høres litt feil ut, det der. Topp stemning i studio. Ja, er du sikker på det? Ja, du vet... Jeg kommer til å dø nå, jeg. Du vet topp rimer på opp, så... Det er så... Jeg har brukt ingen pose. Ja, men velkommen i klubben. Men, dette er bare et rykte jeg har hørt, altså. Du får jo A-krefte eller B-krefte, det. Men... C-krefte, kanskje? nei. Det er bare tusen. Jeg trakk det meg igjen med denne dumme magien her, altså. Men jeg har hørt at du tar denne plakaten som du lagde selv, «Eg er verdens beste». Det står faktisk «Eg er verdens beste». Det er litt denne kosen. Det var ikke jeg som lagde det. Nei, ikke det. Nei, det var ikke det, det var min mor. Ja, selvfølgelig. Og jeg har hørt at du går med den på fisketog i Bergen, og noen ganger utenfor fra stadion, og viser den til jenter, og bare sånn, ja, vil du bli med meg hjem? Hva er flere plakater du kan se på? Er det sant? Nei. Nei, ikke det? Nei, det er ikke på fisketorget. Ok. Det er på festplassen. Det er på festplassen. Du ga alt. Det der er fest! Ja. Og det blir ikke noe fest uten... Uten plakat. Ja. Ja, da har du mye mange damer med den der. Ja. Ja? Jeg har mange. Ja. Har du navnet på noen? Nei, det kan du nesten ikke si på jo. YouTube. Stine. Line, Kristine... Ja, nå sier du bare ravnavn som rimer på hverandre, da! Ja, men det er sant, det. Nei, det tror jeg nesten jo, ikke på. Jo, så er det Elena... Så er det Birte... Marianne... Åh, jeg så på dine! Ja, du sa vel det, ja. Ja, jeg gjorde faktisk det. Min plakat. Nei, min karakter. Hva holder du på med? Jeg helbreder meg selv. Er det sånn magi du har? Ja, jeg har ikke lyst til å offre det igjen, for å være helt ærlig. Det er en ganske fin magi, egentlig. Nei. Slapper du potions? Ja, men det er potions jeg så bra. Jeg holder unna fingrene, fatter. Jeg trenger liv. Jeg også trenger liv. Nei. Nå kan du få neste liv. Rasist. Fasist. Ja, du ja. Du ja. Woohoo! Ja, så jeg, selv med giraffen, så har jeg et par level på deg. Ja, men det er på grunn av jeg mistet Magne for forrige... Når jeg ikke fikk beholde mine. Hva er det for dere? Jeg bare etterlignet deg. Nei, det gjorde ikke. Ja, gjorde det. Nei, du etterlignet deg selv. Nei, du må jo gjøre det. Ja, det var deg. Nå synes jeg du er litt sånn diskriminerende. Du er litt sånn ebbete. Nei, du er ebbete. Du vet at ebbete er et ord. Ja, du har jo prøvd på bøtbud. Ja. Jeg har prøvd det. Ja, det skal jo... Jeg fikk 27 poeng. Du gjorde det? Ja. Ja, jeg tror ikke det var mot meg. Men det er et fint ord, altså. Og det er Jahn Teigen har altså brukt det i sin sang, Mil etter mil. Ebbete. Det har han. Ja. Og da vet du at hvis Jahn Teigen sier det, da er det sant. Det er det som er det, man. Det er faktisk helt sant. Ja. Jeg er sånn glad for sangen, og... Nå legger det veldig. Ja, men det kommer seg tilbake, tenker jeg. Se på den muskelbunten. Det er det man kan kalle en konge, eller hva, Jahn? Tenk om Kong Harald hadde sett sånn ut. Da er det litt bedre. Hadde ikke du det? Jo, men han er jo koselig karen. Ja, han kalte nettopp kona sin for et troll. Du fikk med deg det? Nei. Ja, det der oljeriggen er ja, et eller annet sånn... Ja, det heter troll da. Ja, og den er oppkalt etter deg! Nei, det er den ikke. Den kalles jo troll. Ja, oppkalt etter deg. Og det var koselig. Ja, fy takkan. Men de lo godt i studio da, altså. Det gjorde de faktisk. Ja, men det er kjempesikkert. Ja, og den har gått viral nå. Jeg er bare sånn, hvorfor kan ikke vi lage sånne videoer, Bjarne? Bare sånn, har vi sånn 400.000 views nå, eller noe? Bare fordi han kalte kona sin troll. Og jeg tror ikke vi hadde fått så mange views hvis vi hadde kalt våre kona på troll. Har du kone? Nei, men hvis vi kunne fått det. Og så kunne vi kalt dem det. Og så kunne vi snakket at de var troll.
Jeg tror ikke vi hadde fått så mange views da. Nei, jeg tror kanskje ikke det. Nei, altså, det synes jeg er litt sånn der rart. Du kan litt, få de to. Det er litt rasistisk det, ja. Hvorfor er det rasistisk? Jo, fordi vi... Ja. Fordi du er en hvit mann? Ja. Er ikke du hvit? Jo, jeg... Eller er du en vegger? Nei, det... Noen ganger er det koselig å tro at man... Det vil jeg ha! Men da må vi drepe... Bossen! Åh, sokkemonster! Åh, nei, oi! Der var det jagget meg en et stort sånn der, ja. Skal vi se! Her kommer superkongen! Du må ikke dø, da. Nei, jeg skal ikke dø. Jeg prøver bare å treffe den der, ja. Sånn, ja, kom igjen! Superkonge! Superkonge! Ja, jeg slår! Oi, oi, oi. Jeg slår! Åh, der blir jeg poppet. På tide med en ny brødskive! Og jeg slår! Ja, men du må slå henne. Ja, og jeg slår! Jeg bygger varm! Jeg slår! Gjensidige består, for jeg slår! Litt reklame i studio. Vi er ikke sponset av den, by the way. Du står her og bruker magien, kanskje? Jeg tror ikke det går, jeg tror vi må hitte den. Se. Nei, åh, se da. Der, jeg kommer igjen! Slå! Nei! Ja. Jeg vet ikke hvor det gir, jeg ser ikke der, jeg. Åh, hvorfor fanger den der supersterk? Kan ikke du også bruke litt brødskiver? Vi må jo drepe han. Må vi det? Ja. Vi må faktisk det, Bjarne. Sånn, ja. Det er Bjarne på her, eller det? Åh. Oi! Der må jeg jogge med å bruke potions frivillig. Skal vi se? Supersterk! Se på, jeg flyr over deg. Hvor er jeg nå? Der er jeg. Jeg flyr over deg. Ja, det gjorde du. Topp stemning i studio. Jeg slår han uten deg. Ja, det gjør ikke jeg. Jeg tror det er fordi jeg er så gammel og grå. Oi, her kom stein. Åh, jeg ble truffet stein. Da venter jeg bare til den flammen er borte. Sånn. Nei. Nei, jeg brukte potions! Åh! Du må ikke gjøre det. Nei. Åh, jeg er tom for brødskiver. Da må du drepe de der monsterene. Ja, men jeg treffer dem ikke. Hvor er jeg? Du er... Der er jeg. Der er du. Der er en... Nei! Har jeg noe? Level 14! Åh, du begynner å ta meg igjen, det. Oi. Der! Åh. Ja, da hadde det vært kjekt med litt magi nå, altså. For det er en sånn der magi du kan ha hvis du kommer til level 15, tror jeg det er. Så kan du... Ja, du får bare ta den, du. Der tok du nå. Åh, du ble truffet. Nei. Det var du som ble truffet. Ja. Av sokkemonstret. Ja, ja, ja. You're a sock! You're a sock! Men nå har vi to sock. Vi trenger ikke to ratt på det skipet vårt. Nei, men det er kjekt å ha, da. Jeg fikk fortsatt mer XP enn det du gjorde, da. Ja, det gjorde du. Det er jo kjekt. Du har jo spilt et spill en god del timer mer enn meg, så det er jo helt forståelig. Ja, nå må du jekke deg ned, da. Jeg er veldig jekket nå, jeg. Eller har du en jekk som har jekket meg opp? Jeg var redd. Åh! Jeg var redd for at den skulle komme. Ja, men se, jeg er redd for at han monsteret skal bli gjenopplivet. Ja, det ble... Jeg er ikke redd for det, den ble jo det. Ja. Ja, da kan jeg faktisk makse strengthen min når jeg kommer til level 20. Så det er jo kjekt da, men jeg sitter og vurderer om jeg skal bruke litt av de poengene mine på defense og agility. Ja, du kan jo kanskje vurdere det, ja. Du kanskje skal bruke det på styrke, makse det. Ikke nå, eller kanskje jeg må gjøre det nå. Det blir jo vanskeligere og vanskeligere. Eller ikke nå vi skal over bruen. Jo, og da burde vi ha litt strength, men kan vi ikke bare ta denne thieves, grinde den litt off-camera? Eller vi kan ikke ta det med kamera. Nei, vi tar det off-camera. Ja, og så grinder vi opp noen leveler, og så koser vi oss videre. Så da sier vi... Habibu? Ja, ha det bra. Nei. Kjøper du da? Ja, ha det bra. Snakkes! Ja, snakkes! Sånn! Vil du ikke bruke noen du også, da? Nei, jeg kan ta litt der og litt der, og så er jeg ferdig. Ja, ok. Det er sølvgutten. Ja, vi må jo hente litt liv og litt sånt, da. Kanskje noen bomber, fordi det trenger vi. Dante is our best customer. Ja vel. Dantes Inferno, var det det du tenkte på, da? Nei. Nei, vet du hvem Dante og Dantes Inferno er? Nei. Nei, det er en veldig kjent bok. Ok. Ja. Vi kan jo se om vi kan åpne denne her, da.
Skal vi se... Jeg har ikke den. Nei, det har jeg. Det er nok et våpen som ikke du har, fordi du er dårligere enn Anders Breidahl. Lalalala, se jeg treffer deg, hvorpidivå. Har du tatt av filmingen? Ja, jeg tror jeg har gjort det. Vi kan ta en liten arena da mens vi koser oss. Før vi begynner å greie det. Ja, ok. Skal vi prøve den arenaen her? Du kommer jo bare til å drepe meg. Nei, jeg vet ikke det. Vi får nå se, du er jo kontrollkongen. Oi da, du har magi. Du har magi. Jeg treffer ikke. Du treffer meg ikke. Etter buse. Bjarne går i truser. Hvordan skal jeg gå i da? Skal jeg gå naken? Ja, du kunne jo ha gjort det da. Ja, du skulle vel si det. Vi ser om du leder jo. Nei! Nei! Damti damti dam med et flir. Og nå skal jeg bli rik og toa. Dø! Nei, det må ikke være brødskive da! Det var et uheld! Det var et uheld! Juksemaker pipelort! Du, juks! Ok, sånn. Nå er det tid av uheld, så nå kommer jeg ikke på det. Ja, det burde jeg jobbe med å si. Hvordan skal jeg gjøre det? Jeg har jo nesten ikke truffet deg! Jeg taper! Hvordan skal jeg vinne prinsessene hvis jeg fortsetter sånn? Er det legge, eller hva er det for noe? Det er bare ikke bedre enn deg. Nei, du er ikke bedre enn meg. Kanskje bare litt heldig start? Nei, men du treffer meg da! Jeg treffer jo ikke deg! Jeg har lengre paraply enn du har slikkepinne. Ja, det kan man ikke. Oi. Kan ikke du gå på disse lavene? Kan ikke du gå på disse lavene? Se, jeg gikk på lavene. Ja. Gjør det du da? Sånn. Litt lenger da. Du også. Nei, nei! Ja, den var fin. Åh, rasist. Du er rasist. La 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 la! Jeg har lyst til å bruke brødskive her også. Det er ikke noe rart du leder når du bruker brødskive. Åh, stopp da! Nei. Det var litt av en blokkering. Åh, det er legget akkurat det. Ja! Topp stemning! Det skjoldet er for bra, altså! Og så traff du meg! Så var det ikke planleggingen da. Planlegging er det du kaller det. Ja, det var det faktisk. Det er skjold bruker dette. Whoopity, ja, sett meg med på Karl & Co. Åh, nei! Sett meg med på Karl & Co det siste da. Nei, jeg har ikke det, du. Ja, jeg har jo sett alle episodene da. Jeg sitter og ser dem på YouTube når jeg spiller og sånt. Har du jukset nå? For to liv da. Det er jo ingenting. Du jukser hvis det jeg vil ha brødskive. Lalalala. Du kommer. Du bare lever vekk hele tiden. Ja, jeg må jo prøve å vinne da. Jeg jager jo deg. Da får jeg bare bli her da, så slipper jeg å jage deg. Nei, du må trene opp kondisen din da. Dine unge. Ohohoho! Rasist. Ditt unge huber, din unge huber luber person. Din heldige G! Nei! Ja da! Kom igjen! Gå i bilene mine! Det var lang kamp dette! Ja, veldig lang! Nei! Nei! Ja! Nei! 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 Yes! Stop, Bjørn Breidahl, dancing man, we. I'm the wiener, I'm the wiener, ole, ole, ole. Ja.
Ja, men da... Ja, vi får begynne å ta opp da. Skal vi se, det var på... Vi skal jo levele litt først, ja, vi skal ta opp. Ja, det er den vi egentlig skal ta opp før vi går over vannet, for det er den siste, men så skal vi levele, og det er her. Da får jeg bare trykke på... Du tar jo opp, du. Ja, visst gjør jeg det. Det var litt lengre. Da fikk alle si at jeg vant da. Ja.